I denne saken er det fremmet forslag om at regjeringen skal legge frem en strategi for å sikre at petroleumsnæringen og de norske forskningsmiljøene fortsetter sitt lederskap innenfor teknologiutvikling, og dermed også sikre at næringen forblir en drivkraft i Norge også i fremtiden. Og president, Høyre er enig i at oljenæringen i mange år fremover vil være viktig for fremtidig verdiskapning og gode inntekter til velferdssamfunnet vårt. Det er noe som vi blant annet synliggjører gjennom våre årlige bevilgninger til petroleumsforskning, som fortsatt ligger på et høyt og stabilt nivå. Vi vet også at oljeselskapene selv investerer i forskning og utvikling. Leverandørindustrien gjør det samme for å styrke både sin forretningsutvikling og konkurransekraft, og alt dette tilsier egentlig at næringen har et godt utgangspunkt for fremtidig verdiskapning. Så fremmes også forslag om å etablere en ny innretning av Demo 2000, hvor det foreslås å gi en større andel som støtte i stedet for lån. Og her er vi helt enige med statsråden, som i sitt svarbrev poengterer at statlige bevilgninger kun skal være utløsende for aktiviteten og gi risikoavlastning. President, petroleumsnæringen har tjent Norge godt de siste 50 år og gitt oss en velferd som de fleste mennesker i andre land kan drømme om. Og selv om vi vet at behovet for olje vil avta en gang i fremtiden, så har vi i Høyre vært tydelige på at det vil være behov for olje i mange år fremover, og at næringen er en del av løsningen for å omstille oss til et lavutslippssamfunn. Og dette er en omstilling som store deler av næringen selv er med på. President, vi ser frem til stortingsmeldingen om langsiktig verdiskapning fra norske energiresurser som skal legges frem nå om kort tid. Der vil det også bli redegjort for hvordan både norske forskningsmiljøer og petroleumsnæringen kan være en drivkraft for fremtidige verdiskapning i et lavutslippssamfunn. Takk.